og avobalanse. Og det hun kan tenke seg gamle utfordringen i dag, det å styrke, så vi får håpe at hun klarer å bruke beina på tauet blant annet, når vi får da en ekstra vekt på oss, som da de 10 kiloene hun skal få seg igjen. Og først i and with his weight to Westmont, he is pushing 100 kilos. And the other New Zealander we have with us today is last year winner. We have last year winner with us in the competition. He will start as the second last today. But Philip is going to stand inside the other tire.